no telling what I'm feeling. Hallo alle sammen, velkommen tilbake til min kanal. I dag så skal jeg ha safari. Som dere sikkert så i titelen. Ja. Denne her, så har jeg vært i Danmark. Besøkte da selvfølgelig Sephora. Jeg var også på, hva heter det, Forup Sommerland. Veldig gøy. Utenom at jeg ble litt syk, eller er syk. Nå så klokka 03:38. Og jeg sitter her og har akkurat kommet hjem fra Danmark. Og gleder meg til å vise dere alle produktene jeg har kjøpt på Sephora. Jeg var da også i Sephora på magasinet i Aarhus, tror jeg det heter. Noe sånt i hvert fall. De har i hvert fall flere Sephora i Danmark, i hvert fall i København, tror jeg. Og Aarhus, som jeg i hvert fall var i. Jeg tror egentlig at vi bare kjører glam. Glam? Ja, jeg er trøtt. Så jeg tror egentlig at vi bare får kjøre i gang. Og husk å like videoen og subscribe til mitt channel. Så blir det super duper glad, så kjører vi på! Så det første jeg ser oppe i baggen her er bare en Benefit-bag som jeg fikk med. Man får med noen ting når man har shoppet der, holdt jeg på å si. Så ser da posen min ut. Dette er da, den er stappet og kjempetung. Det første jeg kan se er da Too Faced sin Hangover Primer. Den har jeg brukt tidligere, og, eller bruker jeg fortsatt, og den er totalt elsk. Det her er da Too Faced Hangover Face Primer ting. Den er i hvert fall veldig god. Det er derfor jeg kjøpte en til av den, for jeg vil ikke gå tom. Så den neste er da også en primer. Dette er da The Professional Minimizer fra Benefit. Men ja, det her er i hvert fall den. Den har jeg også hatt tidligere, men nå er min veldig tom. Så jeg måtte kjøpe en ny av den også. Og så kjøpte jeg Becca sitt Backlight Priming Filter. Sånn illuminating ting. Den har jeg aldri prøvd før, så jeg gleder meg veldig til å prøve den. Den her skulle være litt sånn illuminating, at den skinner litt, og den var veldig deilig, og den lukta veldig godt, så jeg vet ikke om dere kan se det, men den skinner, og så den skal være litt sånn illuminating primer. Fordi de andre jeg har er ganske sånn fuktighetsgivende og bare mattende, så jeg tenkte, nå er det på tiden min, en litt som skinner litt. Og så kjøpte jeg en ting til fra Benefit. Dette her er også The Professional Matte Rescue. Aldri prøvd den her før heller. Jeg har hørt veldig mye bra om den. Og så kjøpte jeg meg Makeup Forever Professional Ultra HD Foundation. Den her er i fargen i 345. Jeg bare gjettet egentlig på hudtonen min, så vi får se hvordan dette fungerer. Men jeg har hørt veldig mye bra om disse også, så jeg gleder meg veldig mye til å prøve den. Og så måtte jeg selvfølgelig kjøpe meg noe mer av Kat Von D, og og jeg har aldri prøvd foundationen deres før. Så nå kjøpte jeg meg den der Lock It foundation-tingen deres. Så den ser da sånn ut. Hele pakningen er jo helt superpen. Det skal jeg bare si, sånn at Kat Von D har utseende on fleek. Denne var veldig tjukk i konsistensen når jeg prøvde den på hånda. Så denne skal være veldig fulldekkende. 24 timer wear, full coverage, matte finish, og den skal ikke flekka på skjorter og sånn da. Det er ganske bra da. Om du for eksempel skal på festivaler sånn som meg, og da trenger du en foundation som holder hele dagen. Men det jeg har kjøpt meg er også Kat Von D sitt sånn der Lock It Setting Powder. Dette her har jeg også lest om, og fikk masse anbefalinger av dere på Snapchat, om at dette her burde jeg kjøpe og prøve, fordi at jeg har ikke noe ordentlig settingpudder. Dette her er da Translucent, og gleder meg til å sette sminka min med deg. Jeg vet at når jeg skal starte å selge i Kina og sånn, og da er det ikke lenger cruelty free. Siden jeg aldri har prøvd NARS før, så tenkte jeg at jeg må jo faktisk prøve det. Jeg hater egentlig at man tester det på dyr, men noen produkter må man bare teste ut uansett egentlig, tenker jeg. Jeg har kjøpt meg concealeren deres. Jeg synes også at de har så fine pakninger, så jeg måtte bare ha den. Uansett, så kjøpte jeg meg Makeup Forever sin concealer også. Dette her er da i fargen i 31. Den ser da sånn ut, og er veldig liten egentlig. Og så kjøpte jeg meg Makeup Forever sin sånn Step 1 primer. Dette her er også mattifying. Jeg har den som er grønn, og er veldig fornøyd med den. Men jeg tenkte at jeg skulle prøve meg på den som er grå og mattende. Og så har jeg kjøpt meg min all time favorite. Jeg kan faktisk ikke gå tom for den her, fordi at jeg elsker den mer enn alt annet her i verden, tror jeg. Dette her er selvfølgelig da Too Faced Dark Chocolate Soleil. Soleil. Åh, jeg elsker den. Og om du skal på Sephora, kjøp den. Den lukter sjokolade, og jeg
Åh, jeg aner ikke hva jeg skulle gjort uten den. Også fra Too Faced så kjøpte jeg meg Love Light, You Light Up My Life Highlighter. Den her var litt sånn gullaktig i fargen, og jeg synes den var dritfin. Den ser veldig gull ut kanskje, men på hånda, på swatchene, så ser den veldig fin ut. Om dere skal ta oss og teste ut noen produkter for dere, så gjerne kommenter det også i kommentarfeltet, sånn at dere får sett hvordan de er på. Og så kjøpte jeg meg også Becca sitt sånn... Dette her er Becca sitt sånn highlighter-ting. Jeg hadde prøvd Becca før, så jeg tenkte at det var på tide at jeg kanskje skulle prøve det. Dette her er da altså en highlighter fra de. Den har så litt sånn gullrosé-lysfarge. Jeg har kjøpt en del highlighter da, for å si det sånn. Neste her er da Urban Decay Afterglow Highlighter Palette. Man får aldri nok av highlighter. Oh my god, den er så... Så fin! Det her var dritbra, og jeg gleder meg super mye til å bruke det. Og siden jeg først og fremst skulle unne meg dyr sminke liksom nå, så kjøpte jeg meg også Anastasia sitt Glow Kit. Dette her har dere sikkert sett før, men jeg har ikke hatt det, så ja. Oh my god, I'm gonna shine to the moon! Mwah! Skal vi se, er det noe mer kult? Og så kjøpte jeg mitt favoritt contour palette, som er da Kat Von D Shade Light. Med både contour og highlighter. Jeg har en til av den her, men jeg har begynt å gå tom for den gule, så jeg tenkte, herregud, jeg kan ikke gå tom for det palettet der, så da måtte jeg kjøpe det nå. Sånn ser det da ut, og ja, den har liksom tre forskjellige mørkefarger, og tre forskjellige lysefarger. Men den her også er kjempefin til å contour med, og bruke som bronzer også, fordi at de har så mange fine farger i seg. This is also a very good shop. Og så kjøpte jeg meg selvfølgelig Modern Renaissance fra Anastasia. Denne, oh my god. Fargene i denne er så sykt fin, og pakningen også. Se på de fargene der. Jeg elsker jo alle sånne rødbrune farger, og... Dette her har jeg drømt om så lenge, og endelig så er den min også. Ja! Og så kjøpte jeg meg Too Faced Melted Liquid Longwear Lipstick i fargen Chihuahua. Den her tror jeg ikke var matt, men fargen på den her er sånn. Dette har jeg også hørt veldig mye om, og ja, jeg likte veldig godt fargen på den. I tillegg så kjøpte jeg meg den som er matt i fargen Cool Girl. Cool Girl, den her er matt, og den har en litt sånn brun og kald tone. Det er altså den. Herregud, jeg ser ut som vi har lagt det i dag, men uansett. Neste er da Albatross fra NARS. Den ser da sånn ut, den er ganske lys og hvit. Jeg har hørt at de er dritbra, så vi får da se. Oh shit. Jeg vet ikke om jeg kan se det, men pigmentasjon on fleek. Neste her er bare en mascara. Jeg bruker egentlig ikke så mye mascara, men jeg måtte ha en for det da, siden mamma kjøpte en. Så da tenkte jeg, kanskje jeg så skal gunne meg en mascara da. Dette her er da Roller Lash, tror jeg den er. Og jeg synes at pakningen var så fin på den. Den er ganske sånn fin som børste, og gleder meg altså til å bruke den. Det siste jeg har kjøpt meg er da Urban Decay sin Chill Cooling and Hydrating Makeup Setting Spray. Oil-free, paraben-free, temperature control. Grunnen for at jeg kjøpte den her i stedet for all-nighter-sprayen er fordi at jeg egentlig har hatt så mange av den at jeg tenkte at jeg skulle prøve på noe nytt. Så det her er vel egentlig kun derfor. Dette her er da min kvittering, og jeg kommer faktisk ikke å si hvor mye det kom på, uten at det kom på alt for mye enn det jeg hadde egentlig regnet med. Siden de ikke har Sephora her i Norge, og siden frakta fra Sephora er så dyr, i tillegg til at man ikke vet hvilken farge man skal ha og sånn, så tenker jeg at når man først er der, så unn deg det i stedet for å sitte og angre på at du ikke kjøpte det. Tenker jeg, det er min logikk i hvert fall. Det var alt jeg hadde for denne Sephora-hålen. Håper dere likte denne videoen, og om dere gjorde det så legge en tommel opp, og husk å abonner på kanalen min, da blir det super duper gøy, og så snakkes vi senere i neste videoen min. Ha det bra!